Ja, jeg opplevde den tingen her nå forrige fredag som jeg gjerne vil dele med meg av. Vi var på vei til et program på Kanal 10, og hvor vi da ba i bilen på vei bort. Og jeg hadde ikke noe tanke for noe spesielt, vi bare lovpriste Jesus og opphøyde hans navn. Og plutselig så ble det sånn at jeg følte en tyngde, at jeg nesten ble trykka litt ned i setet. Jeg kjente et sånt sug her i magen, hvor jeg opplevde å høre en stemme som sa at jeg kommer snart, ja, jeg kommer snart. Bered dere, eller forbered dere, for dere vet ikke hva deres time herre, eller dere vet ikke time deres herre kommer. Og det kjentes som en slags sånn nesten som et veldig alvor, da. Og en tyngde, som jeg nevnte i stad. Og det var så spesielt, for det var liksom ikke i bønnen engang. Men det slo ned midt i denne sekvensen når vi ba. Så for meg så ble det et alvor, og jeg har ikke kjent den type nesten som en nød. I mitt indre, som jeg gjorde da. Veldig spesielt, og jeg opplever at det var en tiltale fra Herren. Og jeg kjenner at jeg kan være veldig frimodig på å dele av meg med det der. Som en vekker for vår tid. Det var da i korthet hva jeg opplevde å høre og kjenne der i bilen.